Hallo, i dag jeg i Oslo, tilbake i leiligheten, ikke leiligheten, men bygning hvor jeg pleide å bo, da jeg bodde her. Og jeg har med meg Meilis, så vi venner fra den tida som jeg bodde her, i 2012. Min kjære gamle nabo på besøk. Og vi fant ut at vi begge to elsket undulater og fugler generelt. Og den har Mikko. Ja, jeg heter Mikko han også. Ja. Døpt opp etter Mikko i boken da. Skrev en bok her om en liten undulat. Så i forrige uke, akkurat, så fikk jeg en pakke i posten min. Og det var en bok som hun har skrevet. Og det er om Mikko, den første Mikko du hadde. Dette er Mikko den andre. Ja. Og det var en undulat du hadde. Hvor gammel var du her? Noen og 40 år var vel akkurat på den tiden der. 40 år, cirka? Ja, 85, jeg tror det var 1985 omtrent. Som boken er skrevet fra det som skjedde i den tiden da. Ja, så det er alle eventyrer med den Mikko. Ja. Ja, det jeg har skrevet, det er jo at jeg har skrevet cirka 50 ulike små historier da. Morsomme ting som skjedde. Og det, så hva jeg sier er at det er en fin gavebok, eller naturbok. Den passer jo alle, både barn og besteforeldre og oldeforeldre kan jo ha like stor glede av disse ulike historiene da. Og på slutten så har jeg skrevet litt grann om ville fugler utenfra Østensjøvannet. Så en av historiene jeg likte, det var det som du forklarte siste gang jeg besøkte deg. Ja. Det var fra den gang som du kjøpte en akvarium, sant? Ja. Hva skjedde da? Ja, det var jo ikke... Mannen min kjøpte et akvarium og kom hjem med det. Og da hadde vi ikke hatt Mikko i huset så lenge. Men han var jo klar på at det var hans territorium, hele leiligheten. Plutselig så var et akvarium der med fisker. Og det som skjedde var rett og slett at han terroriserte både fiskene og oss i 3 uker. Han satte seg på toppen av gardinstangen i kortenden på stuen. Og så fløy han rett opp i hodet på meg sånn og slepet føttene så håret løftet seg sånn. Og så over på mannen min og løftet håret på han. Ja, hvordan det ble. Ja. Og så gikk han lavt ned over akvariet med stort vingespenn da, over de der stakkars små fuglene, eller fiskene. Så de ble jo livredde. Sånn fløy han frem og tilbake, hver kveld i 3 uker. Han ga seg ikke. Jo, da ga han seg til slutt, altså. Og da fikk fiskene, vi trodde vi måtte levere tilbake hele, men da fikk vi beholde fiskene. Og Mikko brydde seg aldri mer om. De fikk være i fred, og vi fikk fred. Men det er utrolig hvor flink de er. Ja. Forrige uke var jeg hjemme med PC-en på bordet. Ja. Og så hadde jeg Paquito, min papegøye her. Ja. Så han begynte å fly fra skulderen min til kjøkken, til sink. Ja. Og så etter 3 tur-retur, jeg tenkte, det er sånn han vil, det er å bade seg. Så jeg gikk der, og så åpnet der, og så begynte han å bade i håndene. Det er ikke noe problem å fortelle og forklare seg hva de vil. Altså. Det er jo veldig typisk dette der at de flyr og markerer det. Det er veldig morsomt, den boka her. Og så, det var veldig bra at du også forklarer på denne måten alt som de trenger. Ja. Så for eksempel, du har opplevd du nesten ulykker på samme dag. Ja. Og du forklarer at det er farlig å ha båter med vann, for eksempel. Ja. Så det er ting som jeg også
ser mange ganger i videoene mine. Så de som julestjerner, og de veldig farlige. Ja, veldig giftige. Ja. Direkte dødelig for en undulat å ha julestjerne. Ja, blomsten julestjernen altså, i huset. Den andre dag fikk vi en gave som en julestjerne. Og de sa takk, men vi måtte plassere den i en rom hvor fuglene mine kommer ikke. Ja. Det litt synd, men ja, nei, det er jo slett ikke alle som vet at den kan være så giftig altså, for en undulat. Jo, det er ting å passe på. Og så vil du fortelle hva som skjedde da du fikk denne Mikko, og du skulle reise? Oi. Ja, det var Mikko nummer 2. Jeg hadde hatt han låst inne i buret i 3 uker, og tenkte at nå var han tam, han gikk fint på fingeren, og alt var greit. Så jeg tenkte, nå slipper han løs. Det var lørdag, tidlig på dagen. Jeg hadde glemt at jeg skulle til shoppingtur til Sverige klokken 8 neste morgen. Men det regnet jeg ikke med. Det var noe problem heller, altså, fordi jeg hadde en helt lang dag på meg, men han fløy aldri inn i buret. Jeg fikk han ikke inn i buret etterpå. Så klokken ble 6, så jeg ble mer og mer bekymret. Klokken ble 7, 8, 9 på kvelden. Da hadde jeg panikk, altså. Jeg hoppet jo rundt sånn opp en stige, søkte han opp i høyden og prøvde å få fanget han. Men det gikk ikke. Han gjemte seg under bordet, ned på gulvet. Jeg krabbet rundt hele leiligheten i 3 timer, tror jeg. Jeg fikk ikke fatt i han. Jeg fikk ikke han inn i buret. Så fikk jeg panikk og ringte brannvesenet. En veldig hyggelig mann tok telefonen, og jeg sa jeg tør ikke nesten si hva jeg vil. Og han var veldig hyggelig. Han sa, jo, bare si det du. Og jeg sa, jeg har en undulat, jeg får ikke tak i ham. Ja, vi kommer, vet du, sier han. Men det er bare det, akkurat nå så er de ute på en stor brann. Så om en halv times tid så kan de være hos deg. Jaha, og de kom med en stor brannbil, kjempestor brannbil. Og ja da, de hadde fanget undulater før de. Så de fikk tak i Mikko, men det var jo litt sånn, litt sånn skummelt da. Så det, takk og lov at de finnes, altså, for man tenker jo ikke i første omgang at det går an å ringe etter en kjempestor brannbil for en liten undulat på 20 gram. Men det går det, fordi at de har faktisk som oppgave også, de redder jo liv. Og den gangen tror jeg de reddet både Mikko og meg. Altså, jeg hadde fått hjerteinfarkt. Jeg hadde ikke fått Mikko inn i buret. Man vil jo at de skal være trygge da. Jeg husker at du sendte meg en mail med denne historien. Og jeg lå så mye da jeg tenkte på deg. Ja, det var litt skrekk. Ja. Brannmenn og alt. Ja da, det lukter røyk av det. Altså. Jeg tror Mikko husker ham litt ennå, for han ville ikke opp på bokhyllen og ikke opp i taklampene. Så det husker han fra den kvelden eller den dagen da. Ja, så den er veldig kjekt bok å lese, med mange morsomme historier. Så jeg anbefaler det. Hvis dere har lyst til å kjøpe den, så kan dere ta kontakt med meg og sende meg en mail til hordiordi@hotmail.com. Og da kan jeg sende dere en kopi. Og det koster 200 kroner med frakt. Sant? Så ja, bare ta kontakt med meg hvis det er noe som vil ha det. Det anbefales. Det er veldig morsomt. Ja, så da sier vi takk for i dag. Takk, ja. Det var veldig kjekt å besøke deg igjen. Ja, det var hyggelig. Utrolig hyggelig. Ja. Og da snakkes vi snart. Ha det. Ha det. Skål. Skål. Mikko, skal du ha litt vin? Skal du ha litt vin? Du får ikke vin, du vet det, men...